Noe av det mest spennende man kan gjøre om vinteren, eller på vårvinteren for den saks skyld, det å så frø. Da kan man liksom starte sesongen før det mulig å starte den ute. Og så kan man drømme seg litt bort da, og planlegge og se for seg hvordan neste sesong skal bli. Magisk med å så frø. Disse små frøene som ser helt tørre og døde ut, de blir til kraftige, flotte planter bare på grunn av at vi velger å putte dem i jord og tilføre vann og stelle dem videre. Vi kan så frø direkte ute, rett i bakken. Det det aller enkleste, men da vil frøene konkurrere med alt ugress som ligger i jorda, sånn at det kan være litt vanskeligere å følge opp det frøet. Vi kan også så frøene inne om våren. Da snakker vi om å forkultivere. Og forkultivere, det gjør vi for å gi plantene et lite forsprang før vi setter dem ut. Og da kan vi også starte sesongen før, og så blomstringen tidligere, eller eventuelt avlingen tidligere. Og forkultivere, det krever ekstra lys hvis vi starter tidlig, men hvis vi venter til etter april før vi begynner med forkultivering, da trenger vi ikke noe ekstra belysning. Da holder det med det lyset som finnes i vindueskarmen, for da har lyset blitt så sterkt ute. Og så frø, det krever litt tålmodighet. Man kan så grønnsaker, man kan så blomster. Uansett hva man velger å så, så det lurt å lese litt om disse blomstene eller grønnsakene på forhånd, slik at man vet hvordan frøene skal håndteres og hvor lang spiretid det har, og om det noen spesielle krav for å få dette til å bli vellykket. Hvis vi ønsker å så frø tidlig for å komme i gang fort og gi plantene en god start, avling tidligere, og kanskje vi bare klør i fingrene etter å begynne hagesesongen, da trenger vi å vite at vi har plass. For selv om frøene bitte små, og vi synes vi strør veldig få frø i potta, så vil kanskje hvert enkelt frø vokse i volum til det blir en svær plante, og da plutselig begynner de å ta plass. Hvis vi har 10 små spirer sett utover bordet, så tar det jo ikke så mye plass, men når vi har 10 slike planter, da tar det litt mer rom, rett og slett. Og så må vi ha ekstra lys. Det ikke slik at vi nødt til å kjøpe vekstlys. Vi kan klare oss med vanlige sparepærer med hvitt lys, eller vi kan kjøpe vanlige lysstoffrør og henge opp. Uansett, bare vi skaffer lys, så det viktigste. Og så vil det være litt forskjellig kvalitet, og så vil plantene respondere litt forskjellig på hva slags lys de utsettes for, men det så marginalt at det ikke noe vi behøver å bekymre oss for hvis vi bare gjør dette her for hobby og kan kose oss med det. Vi skal så frø, så trenger vi ikke så veldig mye utstyr. Vi trenger noe å så det i, potting eller såbrett. Og så trenger vi jord,
og that's it. Hvis vi sår tidlig, så trenger vi selvfølgelig da lys og en plass å sette dem i tillegg. Når det gjelder potter, så kan vi så i nesten hva som helst. Bare ha hull i bunnen, slik at vannet kan drenere vekk. Ellers så kan plantene rotne, rett og slett. De tåler liksom ikke å stå i vann. Det må være luft i jorda for at de skal overleve. Og man kan gjøre dette så billig og enkelt og praktisk, som at man bare bruker det man har av beger hjemme. Vi kan bruke druebeger. De er jo kjempefine. Det er jo som små veksthus i seg selv. Med hull i bunnen og lokk med luftehull i også. Eller vi kan bruke rømmebeger, crème fraîche, yoghurtbeger. Og bare lage hull i bunnen. Når man går på et hagesenter for å kjøpe frø og utstyr til å så, så er det veldig mye å velge mellom. For det første er veldig mye forskjellige frø. Da er det veldig lurt å kanskje ha tenkt gjennom på forhånd hva man ønsker å dyrke. Men så er det også viktig å lese på frøposen veiledningen. Fordi noen frø de trenger å sås veldig tidlig. Og hvis man da er senere ute enn den tiden som står på frøposen, så blir kanskje ikke resultatet så bra. Kanskje så rekker aldri den planten å blomstre. Og noen frø de blomstrer kanskje ikke før året etterpå. Da må vi ta med det i beregningen. Skal vi kjøpe den likevel, og så så den nå, og så skal den bare komme med en blarosett til sommeren, så må den overvintre, og så til neste år så får jeg den flotte blomsten som er på bildet. Så det er veldig lurt å lese litt om de forskjellige plantene. Den jorda vi trenger når vi skal så frø, den bør vi kjøpe. Hvis vi bruker hagejorda ute og tar inn og sår i, så går det sannsynligvis bra, men vi får med oss en del annet på kjøpet. Det kan være både småkryp som vi ikke har lyst til å ha inn, og så kan det være en god del ugressfrø. Og hvis ikke vi kjenner til hvordan spirene ser ut på det frø vi har sådd, så kan det bli vanskelig å skjønne hva som er riktig spire å beholde og hvilke vi bør luke vekk. Og så kan det jo være noe bakterier, sykdom, sopp i den jorda ute som vi kanskje ikke har lyst til å ta med oss inn. Når vi kjøper jord for å så, så kan vi for så vidt så i hva slags jord som helst. Men disse små frøene, de inneholder alt de trenger for den første tiden, slik at det trenger strengt at ikke noe veldig næringsrik jord når vi skal så. Det beste er egentlig bare å kjøpe såjord som er veldig lett og ikke så næringsrik. Gjerne samme jord som vi kan bruke på kaktusplanter. Noe av grunnen til at vi kjøper spesiell såjord, det er at den jorden er veldig fin i konsistensen. Altså, den har ikke store klumper av trebiter, eller torvbiter, eller barkbiter, som disse små røttene til spirene kan tugge seg inn i når de vokser. Og på et tidspunkt så ønsker vi sannsynligvis å ta disse små spirene fra hverandre og sette dem i egne potter. Og hvis disse små røttene da har klart å tvinne seg rundt eller gå tvers gjennom den samme store klumpen nede i jorda, så blir det veldig vanskelig å ta dem fra hverandre uten å ødelegge eller ryke av noen av disse røttene. Så derfor er det kjempefint med porøs, fin jord til å så frøene i. Det er også mulig når vi sår inne å bruke noe som heter vermiculite, eller vermiculite, som det ofte står på pakka. Fordelen med vermiculitt, det er at den holder på fuktigheten, og samtidig så forebygger den soppdannelse. For de små spirene, kanskje den verste fienden deres, det er at den kan få sopp på stilken som gjør at de bare pjong, tipper over og dør. Så vermiculitt, det kan forhindre dette her. Perlitt, det er det som ser ut som isopor, som man kan kjøpe på hagesenteret. Det er egentlig et vulkansk glass som naturlig inneholder vann, og som under oppvarming, da snakker vi 900 grader, så vannet fordamper, ekspanderer og popper da, nærmest som popcorn og blir til disse hvite kulene. Det er kjempefint å bruke for å gjøre jorda lett og veldrenerende, og samtidig luftig, og det er det mange planter som setter pris på. For å oppsummere dette her, så er det slik at perlitt, det er fint å blande i jorda når vi setter ned større planter som vil ha lett og luftig og veldrenert jord. Det er ikke nødvendig å bruke når vi sår frø. Og vermiculitt, det er lurt å bruke når vi sår frø for å forhindre at disse små spirene skal råtne. Og for å sørge for å holde på fuktigheten under hele prosessen. Og så står man der da, med frø og potter og jorda er klar til å begynne. Og hvor begynner man? Jeg synes det er veldig lurt å ha
et sted hvor du kan tømme jorda ut og jobbe med jorda. Det kan være en stor balje. Man kan kjøpe en ferdig sånn såbakke som man bruker. Man kan bruke oppvaskkummen og oppvaskbekken. Uansett, hvis man kan helle ut en god porsjon med jord, og så kan man liksom stikke fingrene ned i jorda og elte denne slik at den blir porøs og fin, så kommer man godt i gang. Og akkurat det med å stikke fingrene i jorda, det er veldig deilig. Og det skulle flere prøve. Det er, jeg tror det er noe sånn urmenneskelig over det, å kjenne den nærkontakten med jorda som rett og slett skaper liv. Uansett, jorda skal være finkornet og løs og fin i konsistensen. Og så setter man utover pottene sine, og så fyller man disse her med jord. Og så kan man banke pottene lett i benken, slik at jorda setter seg i pottene. Og da får man kanskje plass til å fylle på enda litt mer jord. Og så er det litt forskjellig teknikk da, hva man gjør videre. Det viktigste er jo at man skal legge frøene oppå jorda, og så eventuelt dekke dem med litt mer jord eller vermikulitt. Noen liker å bruke en sånn jordstamper, eller hva man skal kalle det, en eller annen liten flate som er jevn, klemme oppå potta med jord, slik at jorda blir plan i overflaten. Og grunnen til at man gjør det, det er at ikke frøene skal seile hit og dit, fordi det er liksom hull og sprekker som de kan falle ned i, da vil de ligge flatt oppå jorda. Jeg pleier å bare klemme jorda forsiktig til med fingertuppene, bare for å gjøre den jevn. Og så bryr jeg meg ingenting om at det blir små søkk etter fingertuppene mine. Hvis du har frø som ikke skal dekkes i det hele tatt, som er lysspirende, da synes jeg faktisk at det er lurt å legge frøene rett opp på jorda før jeg klemmer til jorda. Fordi når jeg da tar fingertuppene og forsiktig klemmer jorda jevn i overflaten, så klemmer jeg samtidig frø inn i jorda. Men overflaten av frøet vil jo være bar, men undersiden og sidene av frøet vil få jordkontakt. Du vil trenge den fuktigheten. Så er det også slik at med frø som er lysspirende, så kan man ha et tynt lag med vermikulitt over, fordi at den vil slippe gjennom nok lys til at frøet spirer, og så vil det være med på å bevare fuktigheten i potta. Og når potta er fylt med jord, jorda er jevnet til på toppen, det er ikke store luftlommer, for vi har stampet potta forsiktig i benken slik at jorda har satt seg i potta. Vi har lagt på x antall frø. Kanskje hvis det er store, så har vi ett frø i hver potte eller to. Eller vi strør et dryss over potta. Og vi har dekket til med så mye jord som det står på frøposen at vi skal, eventuelt vermikulitt. Da er det lurt å sette denne ferdig sådde potta opp i et vannbad. Og grunnen til det, det er at da kan jorda får suge vannet opp, og når vi ser at overflaten har blitt fuktig, da er jorda gjennomtrukket av vann. Og så kan det få renne seg litt, og så er den klar til å settes vekk. Alternativet er jo at vi vanner ovenfra med en vannkanne, og det går jo bra det også. Men faren er at vannet vil dra med seg frøene, og så vil frøene seile litt hit og dit opp i potta, og da har vi ikke helt kontroll på hvor de havner og hvor spirene vil komme opp. Det som er lurt å huske, det er å merke potta med hva vi har sådd. Og kanskje også data for når vi sådde, for da har vi litt sånn kontroll på hvor lenge vi skal gå og vente på disse spirene. For å merke pottene så kan man kjøpe ferdige merkepinner som man skriver på og stikker ned i potta. Jeg vet mange bruker for eksempel å klippe opp et yoghurtbeger i strimler. Da har du den hvite plastikken, og så kan du stikke den ned i potta og skrive med tusj på den. Selv så gjør jeg dette enda enklere, men ikke så vakkert, kanskje. Jeg kjøper fryseteip, og så skriver jeg rett på teipen med kulepenn, og så river jeg av, og så klistrer jeg det på potta. Romtemperatur er gjerne passe, litt sånn mellom 15 og 20 grader, det er stort sett bankers, men så er det noen som vil ha det ekstra varmt. De kan man kanskje sette på badet for eksempel.
Det er lurt å dekke sovepottene med plastikk, men det må ikke være tett. Det er viktig at det kommer til luft, slik at man bevarer fuktigheten. Man kan også legge avispapir over eller noe som gjør det mørkt, men hvis man ikke kan se gjennom, så må man huske å løfte på dette, gjerne to ganger om dagen, morgen og kveld, for så fort det kommer en spire, så må dette dekke av, for da må det lys til. Og hvis det er plastikk over, så vil du kunne se dette uten å løfte av plastikken. Det er litt enklere. Og så er det bare å vente. Da har de litt forskjellig spiretid. Noen frø kan overraske deg og spire etter bare noen få dager, mens andre så måtte gå og være tålmodig en uke, to uker, tre uker. Og noen frø som trenger stratifisering, det er planter som er nødt til å tro at de har hatt en vinter før de vil spire. De må kanskje ut inn og kjøleskap en tur. Spirene viser seg, så må pottene flyttes til et lyst og kjøligere sted. Jo mindre lys de små spirene får, jo mer strekker de seg til værs for å liksom komme opp til sola og få mer lys. Det er jo naturlig for at de er vant til å vokse på bakken, og de må strekke seg opp mellom alle de som vokser rundt seg for å få en del av lyset som kommer ovenfra. Og hvis vi samtidig har det litt kjølig, da vokser de saktere, og så blir de mer lubne og tette og kraftige, med nok lys og ikke for varmt. Og så frø inne, det kan være smart om man ønsker seg raskere og kanskje mer pålitelig resultat. Fordi at så man inne, så man i et beskyttet miljø. Da kaster man ikke bort så mange frø som hvis man sår direkte ute i hagen. Du slipper å sitte på kne og tynne spirer som kommer alt for tett. Inne så er det jo alltid fint sovevær, selv om det snør, regner eller blåser ute. Før du begynner å så, så er det lurt å være klar over at det er ikke selve frøsåingen som tar tid. Det er nemlig priklingen av småspirer etterpå som er mest tidkrevende. Og prikle, det er når man tar de små spirene som kommer opp i samme potte eller på samme såbrett fra hverandre og setter i hver sine potter, slik at de skal få mer plass. Det er derfor lurt å så tynt. Og så tynt, det vil si at man har få frø i hver potte. God avstand mellom frøene. Der det er litt størrelse på frøene, kan de gjerne sås i hver sin potte eller bare et par i hver potte. Store flate frø, som for eksempel frø av klokkeranke eller agurk, squash, gresskar, de bør man sette sidelengs ned i pottene på høykant, i stedet for å legge dem flatt. Da samler det seg ikke vann opp på frøet, og så blir risikoen mindre for at de skal råtne. Bladene som kommer først med en gang frø spirer, det heter hjerteblader. Og vi venter alltid til de ordentlige bladene kommer før vi prikler dem. Og da løfter vi plantene i bladene. Vi løfter dem aldri i stilken. Når vi prikler dem over i nye potter, så kan vi plassere dem ganske dypt ned i jorda, så dypt at det hele rota og stilken opp til hjertebladene blir dekket av jord. Sånn at de nypottede små spirene, de vil stå der med hjertebladene i flukt med jorda. Og så vil planta vokse seg kraftig og fin fra jorda opp og ikke stå på høye stylter av noen stilker.
når de små spirene priklet om i hver sin potte, så skal de få vokse videre der, helt til de har fylt potta med røttene sine. Og for å vite at de har fylt ut potta si, så kan vi løfte opp pottene, og så kikker vi under, og hvis det kommer sånne hvite små rottråder gjennom pottehullene, da potta full, og da det klart for å potte om. Og det viktig å gjøre med en gang røttene kommer ut, for hvis ikke, så snurrer disse røttene seg rundt og rundt, og så kjenner planta at den har ikke mer plass, den bare går rundt og rundt i sitt eget spor. Og hvis du da potter den om i en ny større potte, så vil den bare fortsette å snurre rundt og rundt, og ikke skjønne at den kan vokse utover. Og når man potter om, da kan det være lurt å fylle i med Miculite eller Perlite eller begge deler. Litt ettersom. Begge deler vil gjøre at du har mer kontroll på fuktighet og mer tilgang på luft i jorda. Og det er bra for disse små røttene som skal vokse seg sterke. Spesielt med å lage egne planter. Man liksom med i den skapeprosessen. Man starter med et frø som ser helt tørt og dødt ut. Og bare fordi at man sår dette frøet, så blir denne planten til. Og da det liksom vi som har hele regien underveis. Og det veldig stas å gå ut i hagen etterpå og vite at dette lagde jeg helt selv. Hvis du sår frø, så har du et enormt utvalg å velge i. Hvis du søker litt på nettet, ser i frøkataloger, kikker på frøene som du selger i butikkene, så er det helt vidunderlig masse å velge i. Og man kan jo bli helt syk når man ser alt det spennende som finnes. Og så er det også slik at hvis man sår noe og det blir veldig vellykket, så vil man gjerne så det på nytt neste år. Hvis man er litt lur, så tar man kanskje frø av de plantene man sådde det første året, så er man selvforsynt med frø og planter videre.